Det er viktig med god tilpassing av kloven. Hvis ikke, så kan det bli veldig ubehagelig, eller han kan få gnagsår. Han må ikke være for slakk og ikke for stram. Hvis du får hånda di innimellom, så er det perfekt. Og så må dere huske å ha tilsyn. Hvis dere bruker klave på dyr, som vokser veldig mye. Ikke sant? Jo. Ja.